det er jo mulig å være også på PC-en eller mobilen for å være sosial. Jeg har jo fått meg ganske mange venner på internett. Jeg er liksom mye på iPaden, og så spiller jeg der også, og så har jeg fortalt til mamma at man kan spille sånne spill som man er sosial med, som man kan samarbeide med andre. Da. Man kan finne venner, som jeg har gjort. Nesten hele Steam-lista mi er bare venner. Hvis en annen er på ferie, og så er du her hjemme i Norge, så kan jo du skrive til han på sosiale medier og si at «Hvordan går det i ferien da?» «Ja, men det går bra», må du si sant. Jeg chatter med folk på internett som jeg kjenner i RL, fra klassen og sånn. De chatter jeg med, og da er man på en måte sosial på internett. Du skjønner ikke hvorfor gjør du det. Gjør noe annet. Det føles så gøy å gå ut. Ja. Siden i den tiden den sa, var det jo ikke sånne ting. Og nå er du det, så det kan være derfor du ikke skjønner. Så spør hun, har du ingen måter du kan prate med dem? Da sier jeg, jo, Snapchat og Instagram og... Da kan jeg holde kontakt med folk. Og da sier hun, åja, det er jo veldig fint. Altså, vi møtes jo også i IRL da. De driver og klager over at barn sitter alt for mye på en skjerm, eller på YouTube, eller hva de driver med. Men nei, dere er like gjerne på Facebook, like mye dere sitter og sjekker om dere har fått en like på det bildet, eller om dere har sett om det har kommet sånn, å, så søt på kommentarene, eller at det bildet ble for bra, eller ble for dårlig.